Hallo folkens, Sondre Risto her igjen, og velkommen tilbake til Her det skjer kanalen. Vi har planlagt å begynne med en ny serie som kommer nå snart, som er dokumentarserie NUK, Norsk Utrykningsplan, hvor det blir nesten som Nattpatruljen, at det er på en måte kameramann som løper etter ting som skjer på patrulje og sånt. Vi skal ha en patrulje på NUK, og en kameramann som følger etter. Det blir en slags dokumentarserie i patruljen. Sånn serie kommer nå snart ut på denne kanalen. Vi gleder oss kjempemye. Vi holder på og finner ut av hvordan vi skal gjøre det og filmer inn. Den kommer nå snart, folkens. Sjekk den ut, så ses vi der. Ha det bra.